Okay, gutta, back! Hvor er Anna da? Det spiser akkurat sterk mat, jeg holder på å dæve. Men okay, next up, kjører vi Velo Feet Dribs, Eggy og Lenti. Med selveste låta Blaka. Han der, hva heter han, Pusha T hadde en sang som heter Blaka, vet jeg, men det greit. Og jeg kjenner litt de gutta her, de har vi hørt på før. Albanere, så jeg tror vi bare sier at låta var fet her og nå. Ikke drepe meg, gutta! Ok, det var det, fuck, ass! Vi skal si ærlig mening. Ærlig mening. La oss lese. Velo debuterte på YLTV i 2020 med gatebangere som Albaner og Tikataka. Samt jobber med tungvektere som Kamelen, King Skurk One og Malik Montana. Denne gangen har Oslo-rapperen fått med seg Lenti, Dribs og Eggy, som alle er navn som bemerket seg på kanalen i fjor. Og sammen leverte de et albansk anthem i låta Blaka, så dette er albansk anthem, da vet du at det blir G-shit for å si det mildt. Hva helvete, jeg vet ikke om jeg tør å reakte, tør jeg å reakte på det her? For helvete, jeg må si gode ting nå. Alle shippegutta mine, nå skjer det. Ta chief, Chanone! Blaka. Hele veien opp, det blir shut down. TikTok, men vi ser ikke på klokka. Hele veien opp, vi har shutters. Du vet at vi gjør det her på blokka. Du vet at vi lager det her top class. Når para ikke finnes, folk må bli robba. Så bare glem og ikke tenk på. Er han lent egentlig albaner da? Ser det som en ginger også, er det lov å si? No, wait, ikke drep meg, gutta, ikke drep meg, seriøst. Gata den er kald, men jeg føler meg ikke nok skremt. Så bryr seg aldri si til folk hva du har opplevd. Jeg vant å stå mot veggen, ikke rop hjelp. Da penger sakte kom inn, så gikk det raskere med moped. Selv om han der Velo har liksom sånn der overdrevent mørk raspestemme, så er det litt fett. Jeg liker når ting er litt annerledes, skjønner du? At det bare er annerledes, er fett i seg selv. Hele veien opp, det blir shut down. TikTok, men vi ser ikke på klokka. Hele veien opp, vi har shutters. Du vet at vi gjør det her på blokka. Ok, gutta. Var helt ærlig, det er ikke det fetteste jeg har hørt. Var litt for poppa. Jeg forventet noe hard G-trap shit. Nei, ikke trap, jeg vet det, drill. Noe drill shit, skjønner du? Noe ekte gangstergreier. Det der var litt pop, var litt pop. Men det er ikke veldig dårlig eller annet. Det er bra produsert. Gutta rapper bra. De leverer. Det er bare ikke min kjøtt. Ærlig sagt. Ærlig sagt. Ikke skyte meg. Ikke skyte meg. Kippe. De prater alt for mye, jeg må holde meg til kake. De med beddy, så alle dem kommer nakel. Svin og fant aldri bevis, de bare glemte saken. Gypsologi, jeg spitter flamme som en lag. Hold up en motherfucker som ikke tar det seriøst. Lillebror, ta en pause, la meg prate litt. Jeg har vokst opp med farlig kids, er ikke nytt. Hold min ground, jeg er old school, sug min pick. Hele livet langt, hvor vi jakter på noen keys. Kaster det på taket mens vi dukker fra polis. Para inn, ut, ja vi gjør det for the team. Gud vet hvor lenge vi har, for vi har ikke tid. Det der refrenget høres jævlig svenskt ut. Det er sånne svenske melodier. De pleier å ha sånne melodier. Jeg vet ikke hvorfor, men det høres litt svenskt ut. Hele veien opp, det blir shut down. TikTok, men vi ser ikke på klokka. Hele veien opp, vi har shutters. Du vet at vi gjør det her på klokka. Ja, greit, Lido. Nå bare traff ikke meg. Jeg må ærlig innrømme at den adrenalin til Lenti på siden her, den hadde banger beat, ass. Det var en jævlig fett beat på den der adrenalin-gra. Men den låta her, den er grei, hva skal jeg si da? Jeg følte den ikke helt. Den var grei. Men det manglet liksom prikken over i den. Det manglet et eller annet spesielt. Velo er litt fett, bare fordi han har spesiell stemme. Men alt annet hørtes litt ut som sånn, jeg vet ikke, bare sånn pop-rap, liksom. Men de gutta her er jo harde som faen. Jeg vil høre noe drill, gutta. Noe ekte Alban-drill. For 5 kameler ut av 2 kebaber, tror jeg. Hva enn det betyr. Shit, så dårlig reacts der. Ok, ikke drep meg, gutta. Det var dritfett. Det er det fedeste jeg noen gang har hørt. Fucking like, subscribe, all that good shit.